Kristiansand, så når du skal inn i mål, så får du gi ham en ekstra applaus. Da er vi da på neste hit. Terje Jostad. Det er håpløst at de andre prøver å komme inn og svinge på samme tid, og i teorien skal det ikke gå, men det gikk. Men det er Håklia i ledelse i sin oransje Volvo. Kommer først ut fra Paulsen. Og Jørgensen går i alternativ spor på første linja, Samuel Jostad. Jørgensen på fjerde og Jostad på femte, og Børre Håklia plasserte da første gang på 40,25. Og så går Sondre Hansen også i alternativsporet. Feltet strekker seg ut. Ingen har et kamper i øyeblikket. Børre Håklia ledelse til andre vann på 8 tiendedeler, og det er alt for spennende til å... Og så har Håklia forrige, vi har sett noe som vi ser der det står siden av det, vi ser at det er 2 biler som er borte. Så det var Sondre Hansen som plasserte nå på tiden 1.50,66. 1.50,66 foran Per A. Jørgensen og Terje Jostad på tredjeplass. Og der kommer de ut igjen, og det er nå vel faktisk, ja, det er Sondre Hansen som er i ledelse. Tredjeplass, mens Børre Håklia og Peter Paulsen, de er vel stående nede i søndre sving, sannsynligvis i sammenstørt.